Nå kommer jeg til VES eget rockemagasin med lokale helter, og programleder er som vanlig Vemund Ekle. Hei, jeg savner dere i uke nå. Velkommen til lokale helter. Dessverre uten gjester i studio denne gang, men vi kommer oss vel gjennom for det. Jeg har vært på konsert, releaseparty ved Bever, tatt meg en tur innom en ny plateforretning som har åpnet her i Stavanger, og besøkt de gamle plateforretningene for å høre hvor den lokale musikken selger. Jeg kommer til å spille noen låter for dere, både lokale og nasjonale. Men først noe nasjonalt, direkte fra Nasjonalgalleriet.
Vi hadde jo Bever med oss i studio forrige torsdag. De fortalte om releasepartiet som vi skulle ha på fredag, som var. Jeg håper at noen lokker fant veien ned der. Det gjorde i hvert fall jeg, og jeg lurer på om jeg ikke fant en Bever-mor også. Vi hadde jo Bever med oss forrige torsdag, og de reklamerte litt for plateslippen sin. Så vi tok rett og slett en tur ned der på fredagen for å se hvordan det gikk. Vi kommer igjen, la oss ta oss og gå inn en tur og se. Det tegnet som en god konsert. Gitarrist Jakob har allerede røget en streng, så nå har vi gått i gang. Og som Beverne lovte oss forrige torsdag, så hadde de fått foreldrene ned på sin plateslepp. Og vi har fått kapra en forelder her. Og jeg bare lurer på én ting, jeg, og det er du stolt? Ja, det er ikke frekt. Det er jo flinke gutter. Ja, det er litt musikk som jeg ikke er vant med, men jeg synes det er spennende. Du gjør det, ja. Det har ikke vært mye bråk for deg hjemme. Jo, til å begynne med, men nå bor de jo for seg selv, så nå greier de seg der. Det er flotte greier. Nå skal du få lov til å gå inn og se videre på dem. Takk skal du ha.
Sovende ulv fenger ikke lammekjøtt. På Beverkonserten ble jeg tipset om at vi får et nytt tilskudd i byens plateforretninger. Åpningsdato var 16.11 til kl. 10, og jeg var der. Så vi tok rett og slett og stakk ned om en tur til Jatsiland. De har åpnet for 10 minutter siden, og allerede blitt ganske folksomt der inne. La oss ta en tur inn. Vi har brukt en del September OM i introduksjonene våre. Det har vel aldri vært helt mine favoritter, men jeg ser her en plate jeg rett og slett må kjøpe med meg. Siden jeg nå har gått så mange ganger utover lufta sammen med ETV. Og i samme slengen så kan jeg jo ta noen ord med innehaveren og ildsjel bak både forretningen og plateselskapet, Jone Foss og det er ikke bare meg, det er også hans saks, Erik Ersfjord. Hva tror du på dette prosjektet her? Ja, klart det. Han ikke åpner ellers. Plateselskapet, er ikke det litt vanskelig her i Stavanger? Nei, tror ikke det. Må i hvert fall prøve. Og de bandene vi har, sånn som Bever og Homokommunistene, de tror jeg er band som kommer til å selge litt utover Stavanger. Men tilbake til butikken igjen. Dette her du drev på med en god stund, det er selger og brukte plater. Ja. Jeg har holdt på å stumle mest på hobbybasis da. Du som har stått bak disse bruktmessene over folken, er det ikke det? Jo, det stemmer. Du har holdt på å stumle altså? Jeg har holdt på noen år. Jeg har det. Jeg har platesamlet ganske lenge da. Og hvis du kan gjøre litt mer ut av hobbyen, så hvorfor ikke? Nå prøver du å gjøre et levebrød ut av det. Nei, ikke riktig. Det er litt hobbybasis ennå. Denne sjappa selger ikke bare vinyl, han utgir han også. Nettopp utgitt Bever, og kommer snart med mer. Spennende greier, Jatsiland. Vi kommer tilbake til i en senere sending. Men vi holder oss i det små, det lokale. Og jeg tok meg som sagt en tur rundt i plateforretningene her i byen for å høre hvordan den lokale musikken selger. Og la oss se hvordan det gikk. Som første sted på platerunde for å finne ut hvordan det går med salg av lokal musikk her i byen, så har jeg valgt Platon, og daglig leder Jan Arild. Selger dere mye lokal musikk? Ja, etter hvert så går det en god del av det lokal musikk. Støtter dere utgivelsen på noen måte? Kan dere gjøre det som plateforretning? Vi prøver å støtte de lokale bandene med å gi all inntekt av salget uavkortet til bandene. Det er prisverdig. Er det andre måter dere annonserer dere for konserter og utgivelser? Vi henger jo opp plakater, lar bandet henge opp plakater og så videre, og har de en utgivelse, så får de gjerne en fin display på veggene, eller vi henger opp plakater for dem. Dere følger med på hva som skjer for noe, og tar inn det som kommer ut fra Stavanger, eller blir dere kontaktet av bandet? Vi blir kontaktet av bandet, pluss at vi blir etterspurt av kunder som vil ha de forskjellige ting og så videre. Pluss at vi prøver å følge med selv, så klart, ja. Hva lokalt er det som selger mest akkurat nå? Akkurat nå går Folken Live-plater med forskjellige Stavanger-band som enda ikke har gitt ut noe. Bever går godt, og Mighty Dog Food selger faktisk litt grann ennå, og det pene band, det går også litt over, litt etterspørsel til det helt til det siste. De kommer med LP nå i blikk, skal dere ta inn den? Den kommer til å ta inn, ja. Den har vi avtalt med dem, så det skal være i orden. Ja, neste stopp i denne runden ble Nye Fossund, og daglig leder Terje Haaland. Selger dere mye lokal musikk her? Ja, vi synes det går greit med lokal musikk. Vi selger stadig vekk noe. Føler dere som plateforretning at dere skal støtte den lokale produksjonen på noen måte, og i så tilfelle, hvordan gjør dere dette? Ja, på produksjonsleddet kommer jo ikke vi inn. Det er mer når de kommer så langt som at de har produsert og skal ut på markedet med produkter. Og da lar vi alltid at det skal være plass i butikken vår til de produktene. Enten i form av at de får sette opp plakater, at vi er med og støtter plakater, eller at de har produktene i vår butikk for salg da, i siste instans. Når det gjelder konserter og sånt, lar dere plakater bli hengt opp for det også? Ja, det har hendt at vi har vært med og støttet konsertplakater, regnet produksjonen av plakatene da, med vårt logo og så videre. For oss å få de fine nok da, for de selv. Har du noen navn på noen lokale storselgere?
Ja, nå er det jo Home by the Sea da, som vi selger mest av. Disse her som kommer tilbake inn for statene for litt siden. Det går veldig bra. Så har vi jo våre venner September Wender som stadig er på gang. Og så har vi vel noen som ligger og lurer i skorpa i det fjerne. Er det ikke Mighty Dog Food de heter, eller noe slikt? Det er ikke det. Ja. Jeg lurer på om jeg hører de kremte i bakgrunnen. Ja, noe sånt nå, ja. Ja vel, som tredje plass på denne platerunden så ble det Fona. Og daglig leder Torje Stangeland. Ja, hei. Selger dere mye lokal musikk her? Ja, altså for tiden så er det jo Home by the Sea. Den selger utrolig bra nå, og har faktisk første uken kommet opp i ja, nærmest 100 eksemplarer. Så det er jo usedvanlig bra. Kom inn på den platebørsen i Stavanger i dag, og den tror jeg kom inn på VG-listen i løpet av, ja, i det et par-tre uker så kom den inn på VG-listen, og det er jo kjempebra. Er det noen annen musikk fra her i distriktet du selger godt? Her i distriktet så blir det jo September When, men det ser akkurat i alle fall den siste uke, så har vi faktisk Home by the Sea solgt bedre enn September When. Det er jo, altså Home by the Sea, det er jo helt nytt, så en kan jo begrunne det med det, men tiden vil jo vise. Føler du som plateforhandler at dere, platevandrere, kan gjøre noe for å støtte opp under lokal musikkproduksjon, og i så tilfelle hva? Ja, det er jo opp til den enkelte hva plateforretning om de ønsker å satse penger på en ny gruppe. Det er jo positivt å støtte opp om de lokale, og vi har vært litt borte i det selv, uten at jeg akkurat vil gå sånn inn i detalj på det, men Home by the Sea, for eksempel, det er jo en gruppe som ja, vi har vært litt involvert i startfasen i alle fall, og det gjorde vi på grunn av at vi synes det virket veldig lovende, og det ser ut som det slår til. Noen direkte konklusjon kan vi ikke akkurat trekke ut av dette her. De selger lokal musikk, og de hjelper til det de kan. Men det er positivt å gi inntektene uavkortet til bandet, og det er positivt å støtte opp om utgivelser. Stå på! Ellers så tar vi CD over. Sorry! Når det gjelder den lokale musikken, så hadde jeg tenkt å ta for meg historie til Stavanger Rocken. Det kommer jeg ikke til å gjøre. Ikke denne gangen. Men vi kommer til å komme tilbake med et program hvor vi tar for oss historien. Stavanger-ensemblet sin første single, Fingen, og frem til i dag. Hva for en utgivelse blir den siste, det vet jeg ikke nå. Det skjer ting. Noe ulokalt fra Folkeøen, rett ifra hovedstaden. Leif, men hvordan lever han? When I was a young girl, I always had dreams of a better life. Who could expect my fate to be living on the mercy of a rich man working in coal? So many stories of battle, of rust, I keep her in the farm, another good life. So many leave the night in desperation. My man was a guy who sat to life, he was ever weak. Life had been done for 100 years or more. We're trying to suffer if I leave. Grab a cover and there was a boyfriend out there. I heard he was found in the ring with a bullet on his head. He laughed at me to death to my joy when I finally get away from the next line. On the far dark side, and the carrying his shot. Through the bombs of the baby to a metal sky. Yeah, but I knew that I would always keep my bitter memories deep within my heart. Against the wrong color of mine, will always give me trouble with a handful of food down. Try to kick in the pot for all that until I can grind. And be all our lives in the back of America. Before we let it decide in the ghetto, make me get to the door. The American life, my illusions are gone. Generation of babies in America. My American dream, it was not what it seemed. America, beautiful fire, heaven's exploding.
Det var Leif, og jeg sier bare, gå til plateforhandleren din og få fatt i platene. Det dreier seg om to LP-er og noen singler. Nå har vi bare spilt ulokal musikk her i dag, og dere lurer vel fælt. Nå kommer en av våre favoritter, Sleepy Hollow med Hør. Mens de spiller, skal dere ringe meg på 53 1898, så skal jeg gi vekk 3 folkene-LP-er til de første som ringer inn. Kom igjen! Ok, da er teknikeren tilbake fra toalettet, og da begynner vi. We have to sleepy hollow. Hurts anyway. Thank you.
in your little blue car. Think about how it began. Was it what you needed? You put the first foot forward. You put the ship to port. All you need is a can of gas. All you need is a kick in the ass. All you need is a can of gas. All you need is a kick in the ass. But it hurts anyway, doesn't it? Ja vel, jeg håper de som ikke kom frem tar og stikker ned på akvariet eller på Platon og kjøper den. 60 kroner tror jeg den koster. For å gi rett ut inntrykket fra begynnelsen, så tar vi en lokal en med en gang. Silk og Kostill og Halvpastill med Kjensvoll. Og mens de spiller så kan dere få 3 dogfood FBA til de første du ringer inn. Kom igjen nå. Ja, hvis du har lyst på litt vold, så tar jeg en tur opp på Kjensvoll. Jeg er en typ av dimensjoner som skal tjene millioner på Kjensvoll. Ja, hvis du har lyst på litt bråk, så tar jeg en tur ut til Hundvåg. Der har du gutter, du har jenter, du skal fora meg med renter ut på Hundvåg. Ja, hvis du har lyst på et res, etter Sandnes. Der har du horer så du liker, du skal gjøre meg god og rike til Sandnes. Ja, hvis du har lest på en vind, så tar jeg en tur på Kåre. Det har du stedet, feit du mener, så
Kjøpe hundemat. Alle er vel sultne. Nå kommer dagens konkurranse. Premien, det blir en lokal plateoverraskelse. Metal Suckers kommer nå til å spille en låt. Det vi lurer på er, hva for en låt er det, og hvem er det som skriver den? Skriv til oss. Så ses vi neste torsdag. Ha det bra. Vi er til VS eget filmmagasin i Ruter med programleder Arild Helgeland.
Hei, mitt navn er Arild Helgeland, og jeg skal være programleder for ETVs filmmagasin I Ruta, som har offisiell sendestart torsdag 30. januar 1992. I dette programmet vil vi presentere og omtale premierefilmene på Stavanger Kinematografer, videoutleie samt de kabeldistribuerte filmkanalene. Vi vil også finne plass til det smale filmtilbudet som Stavanger Filmklubb og Cinemateket. I kveldens prøvesending skal vi faktisk bare konsentreres om det smale filmtilbudet.